Nå skal jeg vise deg appen Frogipedia. Dette en betalingsapp, men koster ikke så veldig mange penger. Det vi først kan se på at den inneholder funksjoner sånn at du kan se utviklingen fra egg, rumpetroll, utviklingen videre til en frosk. Det jo kult, men det ikke epokegjørende i forhold til andre læremiddel. Men jeg synes at denne appens AR-funksjonen veldig fin. Hvis jeg trykker på AR nede i midten, så får jeg et område. Nå står jeg ute i naturen, og i det vi får et gult område, sånn som jeg får nå, så trykker jeg på det, holder inne, og da får jeg en frosk. Hvis dere ser nå, så vi ute i virkeligheten. Det en animasjon som viser at frosken lever. Liksom, jeg kan nå gå inn, zoome ut, avhengig av hvor stor frosk jeg vil ha i dette tilfellet. Jeg kan, hvis dere ser nede, så kan jeg gå tett innpå og titte på spesielle ting på frosken, for eksempel øyet. Det enda mer interessant hvis jeg kan også se forskjellige deler av kroppen ved å gå nære med denne prikken som dere ser. Og nede i midten så kan jeg velge forskjellige lag. Jeg kan skrelle av kroppslag på frosken. Her ser vi for eksempel bare musklene, hvis jeg skal gå inn og se hva de forskjellige musklene på frosken heter. Og sånn går man nedover. Her skjelettet. Og jeg kan da gå inn på skjelettdeler for å få navnet på disse. Jeg har mulighet til å se på omløpssystemet. Organer. Der var rektum. Og jeg går videre til for eksempel se på lungesystemet. Og så videre. Jeg har også en funksjonalitet som helt til høyre nede. Det å skjære opp en frosk. Det kjenner mange av oss fra andre digitale tavler og sånne ting. Det ikke så spennende i forhold til norsk skole, tenker jeg. Men det i hvert fall en mulighet her til at man da faktisk skjærer opp og ser ut hvordan frosken ser ut inni.